mange forskjellige karer. Hva er det som ble gift med en jente? Hun var, fra Tyskland og Nederland. Hun var iallfall veldig dårlig å snakke norsk. Bare på et tull for å prate. Greit ikke å lære seg norsk. Eller iallfall ikke ordentlig norsk. Så skulle hun melde seg inn i sånn blanda kor, så skulle hun menge seg med folk. Og de for rundt på sånn sangstemne. Og det liker ikke mannen særlig. For at, selvfølgelig, de sang jo, men de blanda jo litt òg. Og han var jo den sjalu typen. Så var det en gang de skulle ut. Jeg tror så gud det var Vegard de skulle ut. Ja. Så skulle de overnatte på en skole. Det, og der overnatte det like han dårlig han. Overnatte, du vet, sang og musikk. Og så kommer de for utover dit, jeg forstår du. Så viser det seg på skolen når de kommer og skal legge seg, så er det helt fullt med pulter der. Så de måtte jo bære pulter i flere timer før de kunne få legge seg der. Og da de kom hjem på søndag morgen, og sa å, jeg er trøtt, jeg synger trøtt, arbeider. Arbeid? Hva er du så trøtt for? Jeg arbeider. Jeg har ikke noe å holde på. Vi bærer pulter hele natten.